Jo, nå går det. Hva er det for noe, Nemi? Stakkar lille vennen. Hæ? Og så stor hun. Må passe på barna dine, Pluto. Pluto. Hei. Få Pluto bort også, så Nemi vet. Du likte ikke valpa. Så er jeg redd deg. Du får mye ansvar herfra nå. Ja. Har du ikke tenkt på unger ut av det, kanskje? Nei, jeg tror ikke sikkert jeg forstod det. Nei, for hun er blanding av Berner Sennen og Rottweiler. Okay. Så jeg er egentlig fristet å få en Berner Sennen, og så pare med henne. For den er langhåret.